Snart ferdig på skolen, men ikke ferdig med å lære. Teknologi og nye utfordringer i samfunnet som globalisering, migrasjon, en stadig eldre befolkning og økte krav til bærekraft er i ferd med å transformere arbeidslivet. Alt dette betyr at fremtidige arbeidstakere vil møte andre krav til kunnskap og ferdigheter enn tidligere. Nevn 3 egenskaper dere tror blir viktige å ha som arbeidstakere. Fleksibel? Enig, akkurat det jeg tenkte på. Ja. Kreativ, fordi at det er kanskje noe som roboter ikke kan være. Og empati. Ja, det er 3 gode. Mange snakker om at helse- og omsorgsyrket kommer til å forandre seg mye i fremtiden, og jeg er litt spent til å se på hvordan. I helse- og omsorgssektoren tvinger det seg frem nye måter å jobbe på. Vi blir flere og flere eldre, og vi lever lenger. Hei, Elin. Guro, hyggelig. Beregninger fra Statistisk sentralbyrå viser at dersom vi fortsetter å jobbe som vi gjør i dag, vil 1/3 av alle yrkesaktive i Norge måtte jobbe i helse og omsorg i 2060. Mangelen på helsepersonell i fremtiden gjør at forskere, bedrifter og kommuner i dag utvikler og tester stadig flere teknologiske hjelpemidler. Vent, medisinpose kommer. Inni her så ligger det en rull med ferdigpakka tabletter. Vennligst ta medisinposen. Inntoget av teknologi i helse- og omsorgssituasjonen krever ny kunnskap og nye ferdigheter av de som skal jobbe i sektoren. En må jo ha en viss kunnskap, både om ulike typer teknologier som finnes, men like mye om hvordan bruk av teknologi påvirker både pasienten og selve arbeidssituasjonen da. Noe annet, det er jo den selve kompetansen til å vurdere hva er det som er pasientens behov, hvor kan teknologi bidra, hvor kan teknologi ikke bidra. Så man må øve seg litt på hvor han går, og du må bøye deg frem. Evnen til å gjøre de riktige vurderingene er jo kjempeviktig. Samtidig som vi vil mangle helse- og omsorgsarbeidere fremover, melder norske bedrifter om mangel på ansatte med yrkesfaglig utdanning. Akkurat nå så gjør jeg klar et undervisningsprogram til ungdomsskolen som jeg skal ha. Så det jeg gjør da er at jeg skal lage sjakkbrett som da de skal få med seg. Og det gjør jeg da ved at jeg programmerer på PC. Jeg tegner biten, modellerer den, og så overfører jeg det til maskina. Kan vi da kjøre program. Kombinasjonen av praktisk og teoretisk forståelse blir fremhevet. Selv om en del arbeidsoppgaver kan erstattes av maskiner, må noen forstå prosessene og utvikle produktene. Vi ser at det på en måte blir en mye mer kobling mellom det å jobbe med menneske-maskin, ikke sant? Altså det å jobbe med autonome roboter, det å ha en på en måte helt annen arbeidssituasjon enn det som kanskje de fleste forbinder med på en måte det å jobbe i en industribedrift egentlig er da. Og så blir det nok, jeg tenker jo sånn at utdanningsløpet fra vår side så kan det at vi må hente talentene tidligere, men bruke lengre tid av arbeidstiden eller karrieretiden på å videreutdanne og følge opp og etterutdanne. Mange arbeidsoppgaver i fremtiden vil trolig handle om å kunne kombinere ulike former for kunnskap på en god måte. I think there should be a strong focus on creativity and on issues that enable graduates to think independently on how to solve problems that might emerge. You must understand that companies, as they are today, at a yearly basis, about 10 to 25% of what they do is new. So in 4 years' time, the company is completely something else. It means that each 4 years,
you have to be a new self. And you can't do that alone. You have to collaborate with a lot of other specialists. You have to learn from them. You have to learn from coaches in the company. So you have to have this ever-changing perspective on what's happening. Kontoret forsvinner. Hæ? Kontoret forsvinner. Det en påstand. Oi. Ja, kanskje at det blir mer sånn hjemmekontor og sånt? Det hadde jo vært praktisk, så slapp de å leie steder. Ja, men igjen, det litt med den menneskelige kontakten å gå på jobb og møte andre mennesker. Det ikke bare oppgavene som vil forandre seg, men selve arbeidshverdagen allerede ny for mange. Hei! Velkommen til Lillesand Hub. Tusen takk. Skal jeg ta deg med rundt og vise deg litt? Ja. Fjernarbeid, hybridarbeid, hjemmekontor og fleksible arbeidsplasser blir mer og mer vanlig. Her har vi stillerom, som bra å bruke hvis du skal ha et Teams-møte eller et eller annet sånt der. Så kommer vi inn i mer klassiske vanlige kontorer der du kan stenge av og låse dørene. Det folk som har kontorer permanent. Ja. Og her har du liksom stua vår da. Ja. Mens noen digitale nomader, søker andre sammen i nye former for arbeidsfellesskap, på godt norsk kalt coworking spaces. Jeg har suttet her og hatt arbeidsplassen min her i 10-12 år, og jo flere jo bedre. Man jo sosial, og man har lyst til å ha noen å dele nista med, holdt jeg på å si. Og vi ser jo det at den nye måten å jobbe på det at man ikke så stedsbunden. Man trenger ikke sette seg i bilen og så kjøre nødvendigvis til en spesifikk arbeidsplass. Og da det å skape noen gode arenaer for å jobbe ut ifra. Hva vil du si den største fordelen med å jobbe på et sånn kontor som dette? Det egentlig å dele ressurser. Dele for eksempel kjøkken, dele internett, dele strøm. Varme opp peisen for hverandre i stedet for at man skulle hatt det alene. Den tiden hvor arbeidssøkere kun så på lønn, når man vurderte om man skulle ta ansettelsessted eller ikke, den tror jeg forbi. I den grad man har hatt sånn tidligere. Nå det mange andre faktorer som spiller inn. Det som helt nylig dukket opp, det jo mulighetene for å jobbe helt eller delvis hjemmefra. Det kom under pandemien. Det kommer til å fortsette med et mer fleksibelt arbeidsliv. Jeg tror jeg kunne tenkt å jobbe sånn selv. Jeg liker at det ikke trenger å være noe permanent, men man får allikevel det sosiale ved å møte andre folk på et kontor. Skal vi slå oss ned, eller? Tilbake til skolen og til det vanskelige valget om hva som skal komme etterpå. Kanskje det aller viktigste å forberede seg på å lære gjennom hele livet, om det på skole, gjennom praksis eller på egen hånd. The most important thing is your mindset. So when you have your diploma, you have to understand that that's just the start of your career. And you're going to do things that are going to change your mind and change what you know today. So your diploma is not your end point. Your diploma, in fact, is your hunting license for the future. Vi tar fellesskritt. 1, 2, 3.